Hallo, hallo. Ja, nå skal vi se litt på makroer. Og det er jo mange som har meldt interesse for det. Og så har jeg sittet og spekulert litt da, når er det vi bruker makroer, og når er det vi ikke gjør det. Og det er vel så enkelt for meg i hvert fall, at når jeg synes det blir for kålete med Excel-formler, så bruker jeg makroer i stedet. Og dette er et typisk eksempel hvor jeg ikke ville ha brukt formler, og så har jeg gjort det da, for å vise litt forskjellen på dette her. Dette er et spørsmål som jeg får ganske ofte, at man har en liste, og så ønsker man å få et uttrekk av den listen og bygge opp en ny liste. Og sånn som her så er det tett opp under 4000 navn nedover. Tilfeldig satt sammen fra lister over etternavn og fornavn hos SSB. Så her søker vi på etternavn, og så jeg kan for eksempel søke etter LA stjerne, Larsen Langeland, bla bla bla, får vi nedover her da. Og Johansen. Allan Johannesen. Ja, dette funker jo helt knall. Og for å få til dette her, så har jeg en liten juksekolonne her, som snapper linjenummeret til hver enkelt linje i lista her. Så det den gjør, er at den sammenligner det som står her, med det som står i lista. Så den første linja, den er forholdsvis skurant. Hvis jeg trykker F2 her, så ser vi at den bruker hele A-kolonna og søker etter D2 i A-kolonna i 4000 rader med null bak sammenlignende. Og det gir den første linjen. Jo Hansen. Så kommer jeg til neste linje. Da blir det litt mer komplisert. Fordi nå skal vi jo søke en gang til i denne listen. Men vi skal ikke ha med det som ligger i linje 3. Så hvis jeg ser på den formelen, så tar jeg inn en funksjon her som heter forskyvning. Og da tar jeg rett og slett den ramma, det området som man søker i her, og skyver det ned sånn at jeg kommer under linje 3, og så søker jeg igjen. Og så er det den samme formelen som går igjen nedover her. Og når det ikke er mer igjen, så slår viss feil inn, og sørger for at det blir en tom liste, eller tom rad. På fornavn og etternavn så bruker jeg indeks. Det er jo sånn at hvor du finner sammenlignende, så henger det gjerne på en indeks. Hvor sammenlignende finner linja, og indeks den finner det som står i den linja. Og det er det jo samme her, som, hvor den bare da velger forskjellige kolonner i den lista vi slår opp i. Jeg skal ikke bruke så forskrekkelig mye tid på denne her. Dette fungerer for så vidt greit. Men vi har jo da, hvis jeg har 4000 linjer her, og så har jeg 4 kolonner, så er det altså 16000 formler for å løse oppgaven. Det jeg ville ha gjort, i stedet for å velge denne varianten, skal vi se om jeg kan gjøre det i fart her, det er at jeg vil skrive en liten subrutine for dette her. Så da går jeg inn hit og setter først inn en modul. Det er den som jeg oppbevarer rutinene mine i. Og så kaller jeg den bare for navn. Det jeg har tenkt å gjøre nå, det er at jeg har tenkt å gjøre dette her nå på først enklest mulig måte. Og så skal jeg fortsette med det samme eksempelet. Og vise hvordan dette her kan gjøres på en veldig ordentlig måte til slutt da. Litt mer avansert for hver gang. Det jeg kan gjøre her, at jeg skriver
4x lik 1 til 4000. Litt sånn norsk-engelsk. Det jeg vil gjøre da, med for next, det er at jeg vil loope gjennom alle dataene. Så jeg vil gjenta operasjonen 4000 ganger, fordi jeg vet at jeg har i underkant av 4000 navn her. Og så må jeg ha med et eller annet inn her. Nei, jeg gjør ikke det. Nå gjør jeg det helt enkelt. Og så skriver jeg at etternavn, det er lik cella med rad nummer x og kolonne nummer 1. Det jeg gjør nå er at jeg henvender meg til det regnearket som er aktivt, og cellenummer x, 1, det blir første gangen vi går i loopen, så blir linje nummer 1, det er etternavn, ok, da begynner vi på 2, sånn at vi begynner på Hansen. Og så tar jeg en variabel, og så putter jeg innholdet av den cella inn i den variabelen. Sånn at etternavn, når jeg kjører det greiene her, første gangen vi går gjennom loopen, så blir etternavnet Hansen. Og så skal jeg undersøke innholdet i etternavn. Og så skriver jeg her at hvis den venstre delen av navn, skal vi se, hvis den venstre delen av etternavn, 4, altså de fire første tegnene er lik joha, så skal vi gjøre noe. Den må det stå bak der. Og så skriver jeg end if her. Det betyr at den hvis testen er avsluttet når vi kommer dit. Og så må jeg jo ha en linjeteller da. Den som skal sørge for at linjene kommer under hverandre her, at vi ikke skriver alltid en svær kledd. Og da skriver jeg at linje er lik linje pluss 1. Her pleier matematikeren å få litt kula. For her er det jo ikke likt på begge sider av likhetstegnet. Men dette betyr at linja økes med 1. Og så sier jeg at den cella med linje, og så plasserer jeg den på i kolonne 11, det blir K-kolonne. Det skal være lik etternavn. Og så har jeg ikke puttet de andre cellene, sånn som fornavn og kjønn, da, det har jeg jo ikke puttet i noen variabel. Og da sier jeg at den neste kolonna, det skal være fornavn, og det er jo den som står i linje X. Så først så skal vi finne Hansen, og så skal den plukke Aaron og kjønn. Ja, den vil jo ikke bli med da. Bare tøys jeg. For første joha, den kommer den til å finne på 3. Det er litt pinlig, den sitter sånn og jobber på direkten, for å liksom se hvor mye jeg driver og kåler da. Sånn. Nå hadde vi jo 16.000 formler for å løse oppgaven med formler. Og hvis jeg trykker run nå, så skjer det ingenting. Ah, og det er fordi når vi kommer hit, så du kan se her oppe, så søker jeg med store og små, eller her søker jeg med små bokstaver, og så finner den jo store og små. Men når jeg er her i Visual Basic, så skiller den mellom store og små bokstaver. Og når jeg klikker nå, der kom den.
Og da kan jeg se vi at den havner en linje lavere enn den andre. Så da kan jeg si at linje er lik 1, sånn at den starter på 1. Og så tar jeg med meg de tre der og limer inn her. Og så kjører jeg igjen. Da har vi Johansen Abdi. Så ser du at jeg har byttet ham på fornavn og etternavn. Da setter jeg 12 der og 11 der. Og så kjører jeg igjen. Abdi Johansen, Allah Johansen, Allan Johansen. Endre Johansen, Ferdinand Johansen. Så nå er disse to listene kliss like. Og dette er altså det jeg trengte å skrive for å oppnå det samme som de 16.000 formlene som ligger på de linjene her. Jeg slipper også å ha den hjelperaden som jeg har i F-kolonna. Så det er jo grunnen til at jeg sitter og knotter med Visual Basic, fordi det er så utrolig kraftfullt i forhold til å gjøre enkelte oppgaver da, med formler. Nå er dette her veldig enkelt og ja, for å si primitivt utført. Så i neste omgang så skal vi gå litt videre med den her og se om vi kan gjøre det litt mer fleksibelt enn dette. Men det var makroer leksjon 1. Det har tatt litt tid å komme i gang med seg. Ha en deilig dag. Ha det bra.